Raw, I'ma give it to you. With chlamydia. Dra fram spyd og temmerdyria. EQ er de ekleste og nekter er som å si at Hitler ikke drepte det. Jeg trekker den ned til vann der de blir spist opp. Tar det fra en syk, stygg, gammel jævel som Bricktop. Stopper rykter der, fanger dem. Og blir misunnelig på kreativiteten til de som starter dem. Hater klageskitt, slapper ut takknemlig svartinger med norske passet mitt når de stikker tilbake til landet sitt. Del problemer med en som ler av dem. Ut av 50 selfies, sliter du med å velge best av dem? Yeah. Nå er du fake igjen. Nå rapper du med kroppsspråket til Drake igjen. Nå kaller de meg for spacea ut på face igjen. Vi satt av grep, river av maska av, slører at jeg er en alien. Google definisjonen av egenarta. Rundt flere syke jævler enn et venterom på legevakta. Tar i bruk sansene når lufta er tung. Som en blind kar som gjenkjenner folk på grunn av lukt. Loke, loker under røyken kalkulert som matematikere. Jukke ruller med to fulle menn og skriver klassikere. Noen norske rappere prater engelsk til publikum. Skjuler talentløshet bak ordet undergrunn. Kult at du har skills i fashion. Du klærer som kona til Kim Kardashian. Karrieren din parodieres i Zoolander. Livsstilen min er to live crew bangers. Rapper hangarounds blir faen meg uaktuelt. Og chiller mer av interesserer meg midt i Rihanna-albumet. Jeg er mer interessert i å ligge i koma. Med tenner slått ut. Noen lager busy i cola. Prøv å tråkke på meg oppdaget at jeg er en detonert mine. Omringa av sprengte kroppsdelene dine. Smiler mens du horer deg selv. Resirkulerer livssyklusen ved å klone meg selv. Jeg får morer seg selv. Loko blir ikke verre. Mann av mitt ord. Vil ikke være rundt folk som ikke er det. Virker gæren mens jeg vekker tanker. Brainstormen holdt meg oppe lenger enn Mayweather-kampen. Bare le når en lame labeler musikken min. Jeg er ikke homofob. Sug dikken min. Interessert i pussy og spenn. Seng, Mac, Beats, Pay, Stay, Poke, Mars, Goofy og Kelt. Kanskje på grensen. Hils meg de at jeg elsker bacon og har slekket dame på mensen. Ikke ses. Ha det bra, kamerat. Hva heter du igjen? Paul. Skru av kameraet.